Thomas, tusen takk for invitasjonen og gratulerer så mye. Ikke bare takk for invitasjonen, men også for tema. Jeg brenner for prefabrikerte vannkummer, som det står her. Navnet var Terje Reiersen, kommer fra Basal. Det jo da et servicekontor for produsenter av betongrør og kummer i dette her. Skal vi se. Når jeg skal snakke om vannkummer, det bildet har jeg brukt så mange ganger, og jeg klarer ikke å la være å bruke det. Jeg synes det så morsomt. Altså, det ikke sånn du ser i Norge, ikke sant? I velregulerte Norge, at du sitter en ute i gata og sveiser eller reparerer under en bil, og bilen satt opp med 4-tom-4 og sånt nå. Men faktisk, så det i alle fall to paralleller til vannkummer her. 4-tom-4, det har blitt brukt inntil nylig for å sikre forankring på ventiler som stenges og sånn. Det ses fortsatt i vannkummer i dag. Det gir ikke mye trygg arbeidsplass. Og faktisk så monteres armatur og dyre blådeler fortsatt i gata eller i grøfta, som jo gjerne i en gate. Så her det altså to paralleller til hvordan vi utfører vannkummer i Norge i dag. Eller har gjort til ganske nylig. Oi. Skal jeg se. Sånn. Så, til da en stor nyvinning. VM-miljøet ble 112. Og Thomas, du var en sentral aktør i dette her, med dine formler. Og de var utrolig viktige. Det var det. Og liksom noen av de sentrale kravene her, det var at VA-blad, det gjaldt prefabrikerte vannkummer, det gjaldt i dimensjoner 100-400, og styrkeklasser som du la til grunn, fra 10 tonn til 65 tonn. Så det ganske store laster i en sånn forankring kan bli på de største vannledningene. Det var også noen monteringskrav, og det var at kummen skulle monteres innomhus i tørre og varme omgivelser, og at montørarmatur skulle minimum ha ADK-sertifikat. Styrkemessig så var dette her 100%, noen sier også 110%, og det var det du hadde ansvaret for, Thomas. Når det gjelder dette her rundt materialkompetanse, så var intensjonene i forarbeidet til VM-miljøblad, altså kravspesifikasjonen som Rørinspeksjonen Norge stod bak for å ha en sikker arbeidsplass, det var at det skulle være en systemleveranse, og at det skulle være en sertifisert kum som skulle leveres som en systemleveranse. Men VM-miljøblad, det hadde ikke mye om monteringskompetanse, så her var det et missing link som egentlig var forutsetningen i kravspesifikasjonen, men som dessverre døde med initiativtakeren for dette her, Arve Hansen. Og bare for å liksom synliggjøre dette her med, her skjer jo dette her med en systemleveranse ganske enkelt ut. Du har en grå kum, du har en forankringskonsol, og du har en ventilunit. Men det jo gjerne sånn det kan se ut som et eksempel i dette her. Det store konstruksjoner i kummen, det kan være flere ventiler, det forskjellige rørmaterialer, det forskjellige flenseforbindelser, masse forskjellige boltlengder, forskjellige pakninger i disse forskjellige flenseskjøtene, veldig mye forskjellige verktøy som skal brukes, alt fra de minste momenter her til de større momenter som brukes med den røde håndholdte saken der. Altså du skal håndtere momenter helt opp i 1800 newtonmeter i dette her. Så det ekstremt sammensatte saker. Så det vi da i Basal gjorde, vi følte at vi leverer vannkummen. Vi ønsker å være i alle fall en av de aktørene som tar et totalansvar her. Og da måtte vi bygge opp dette her med
altså både å sette krav til monteringsfasiliteter, men også å bygge opp en kompetanse rundt montering. Og dette her, det var da, kall det vår måte, å sikre en høy kvalitet, en sikker arbeidsplass for de som skulle operere fra kommunene, men også, ikke minst, redusert lekkasje på anledningsnettet i dette her. Det gjorde vi med å lage noe vi kaller basal aquasave-standard for vannkom. Det tre og kanskje fire viktige momenter som ligger i dette her. Det at monteringslokaler skal være godkjent av tredjepart, og kommen den skal fullt ut monteres etter det vi da kaller den standarden her, basal aquasave-standard. Og alle blådeler skal monteres av montør med eksamensbevis. Og så er det kanskje greit å nevne ett moment til her, som vi har innført. Det at alle kommer som merkes da med aquasave, de skal være produsert hos en tredjepartsgodkjent aktør i dette her. Kommer mer tilbake til det. Vise noen eksempler på hva dette her innebærer. Vi har som sagt krav til innemiljø ved montering av armatur. Det første punktet der, det står jo også i VM Miljøblad, at det skal være innomhus, tørre varmeomgivelser og minimum 5 grader. Vi sier også at det ikke skal forekomme annen aktivitet i lokaler som kan påføre blågods eller kom skade, slam eller støv, forurensning. Og dette her er fordi vi er betongprodusenter, og det skal ikke skje i de samme lokalene hvor du produserer betongrør eller kommer, eller borrer i kommer og sånt. Altså dette skal skje på separate steder for å sikre mot støv og sånne ting da. All montering av blågods skal utføres på mykt underlag, fortrinnsvis gummimatte. Og alle aktører har vel et sånn heve-senkebord med en gummimatte på, både for å sikre et godt arbeidsmiljø, men ikke minst også hindre epoksiskader, for det sårbare produkter dette her. Og selvfølgelig skal det brukes løftestropper av tekstil for å håndtere blågods. Pakninger skal oppvares innomhus i tempererte omgivelser før montering. Og pakningsflatene skal da selvfølgelig være rene og pene før du monterer dette her. Vi har brukt veldig store ressurser på kursing. Vi har egne monteringskurs. Det er da de som går på kurs, de må først selvfølgelig lese den standarden vi har. Og deretter så er det 6 timer teori. Det 12 timers monteringspraksis med montering av over 60 produkter, altså rørdeler, ventilunitter, som da naturlig inngår i en vannkom. Og til slutt en eksamen i dette her. Og for å få verifisert innholdet i det vi har drevet med her, hvem andre kunne vi da gå til? Jo, selvfølgelig nestor over nestorer i dette her, Thomas. Så, og her har du sagt, og da tar jeg bare kortversjonen i dette her, du har sagt at dette her er et veldig bra undervisningsopplegg, og gir god kompetanse og en god lærebok da for monteringsoperatører. Et av de mest sårbare punktene, det er sammenføyning av flenser. Man har jo et VM-miljøblad for mangt og mye, også for dette her. Det heter nummer 83. Og det sier at du da skal kryssskru, ja, nå er det et utsnitt her, men at du skrur i kryss her. Og du skal gjøre det i 4 sekvenser, altså sekvens 1, 20-30%, 40-50%, 70-80% og til slutt 100%. Dette her er delvis basert på teori. Også dette her. Jeg har tatt utgangspunkt for å vise momenter på en 200 mm dimensjon DNA, altså 200 på ledningsmaterialet. Hvis vi ser på PE mot stål eller støpejern,
så skal det i den dimensjonen her ha et moment på mellom 80 og 110 newtonmeter. Om det er smurt eller usmurte muttere, det står det ikke noe om i VEA Miljøblad. Det gir jo i utgangspunktet en usikkerhet på 25%. Sånn i størrelsesorden. Ulefoss Esko bruker en pakning som heter PCI. Den har vi blitt litt glad i, for som dere ser her, på PN10 så skal den tiltrekkes med 123 newtonmeter, og det ligger i alle fall PM mot støpejern, eller stål, ganske nær hverandre. ABK bruker en pakning som heter Klinger. Den skal ha et moment på 175 på smurtegjenger. Bruker du den da også P mot støpejern, så vrenger du kragen på P. Og går du til den siste pakningen som står i tabellen da i VEA Miljøblad, Klinger, det står Klinger, den heter Klinger KGS versjon 2. Alt skal jo bli bedre og bedre, men kanskje ikke den her. I alle fall P mot støpejern. Fordi den krever et moment på smurte gjenger på 290 newtonmeter. Altså, du dreiestrykker kragen på P-røret så det griner. Og dette her har vi opplevd mange ganger. Opplevde det senest for 14 dager siden, at vi fikk en henvendelse hvor de pakningene her var involvert. Og vi har sagt til Basal, dette er en pakning vi ikke vil se. I alle fall, altså, der det er snakk om PM mot stål, men sånn arbeidsmiljømessig også, og trekke til på altså så små dimensjoner som 200 opp i 29 kilogram på meteren på momentet, det er ikke praktisk i en kom. Altså, du må bruke lite rasjonelt verktøy i sånne tilfeller, og det er ikke brukbart. Mye av dette her, det er basert på teorier. Og da, sammen med blant annet Tomma og Hallingplast, så har vi sett gått litt dypere inn i dette her for å se på P mot støpejern. Vi engasjerer en i noe vi kaller AquaSafe servicekontor, en person som heter, eller som tidligere har jobbet i, som teknisk sjef i Ulefoss, Anders Nygaard, og han har da kjørt en test med noen spesielle muttere fra et firma som heter Tension Cam. Det kommer en artikkel om dette her i et tidsskrift vi har, VEA Forum, om vel en måneds tid. Jeg skal bare ta hovedpunktene herfra. Ut fra, og her er det satt opp en sammenstilling, PE100, PE mot støpejern. Ut fra tabeller så skulle klemkraften her bli 20 kN per bolt. Så, og som skulle gi et flatetrykk da i PE-kragen, altså PE-kragen har en begrensning på 10 newton per kvadratmillimeter, og skulle ligge tett opp under det. Etter montering så ble klemkraften målt med dette her tension cam-systemet, og klemkraften ble oppnådd, som da ble oppnådd, den var på ca. 5 newton per kvadratmillimeter. Altså det halve av forutsetningene. Og her, dette her ble montert på 28 grader, og det var forskjellige temperaturer, og i alle fall etter en måneds tid, så ble dette her testet. Det ble fylt med vann, ca. 80 grader, og trykksatt til 21 bar, uten lekkasje. Og det vi ønsker og håper å komme frem til, var den konklusjonen her. Det går fint å montere PE-flens mot jern og få sammenstillingen tett, men det krever riktig montering. Teori for hvor høy klemkraft man oppnår med oppgitt tiltrekningsmoment, det er rett og slett feil. Og monteringsprosedyren som er angitt i VEA Miljøblad 83, den bør absolutt endres i dette her. Og det er vel også noen flere konklusjoner, men det vil komme i da det tidsskriftet vårt i oktober.
Og jeg må jo si at det, vi som betongleverandører, det jo egentlig ikke vi som burde ha gjennomført sånne oppgaver som dette her, men vi ønsker å levere en trygg og sikker vannkom komplett, og da har vi påtatt oss et ansvar her. Og nettopp det samspillet mellom, sånn som Tomma, litt Hallingplast, og ikke minst Anders Nygaard, som kan dette her med ventilunitter og jobbet med dette her i en generasjon eller to, har vært utrolig nyttig. Litt grann om verktøy og pakninger. Vi har innført da krav til at bedriftene skal egne pakningslagre for å kunne ekskludere pakninger vi mener ikke er gode nok, eller ikke passer i alle sammenhenger, er mer riktig å si. Strenge krav til verktøy, og det at bedriftene også skal være tredjeparts godkjent, det betyr jo at de ble sjekket at alt verktøy blir kalibrert en gang per år, som jo selvfølgelig er viktig, at du vet at det momentet som står på nøkkelen, at det er det du faktisk får. Og vi har sagt til bedriftene, og vi har inngått en avtale med Hallingplast på krage med slisse for O-ring, fordi vi mener det er det beste løsningen. Men det er ikke alltid vi vinner frem med det, fordi det kan være det er noe dyrere enn pakning i dette her. Det sparer noe på monteringstida, men utgangspunktet er at det blir litt dyrere likevel. Skal vi se. Med bakgrunnen i dette her, så har vi satt i gang en liten kampanje på dette her med AquaSafe Vannkom, som vi da kaller det. Og noe av bakgrunnen for det er en artikkel i et RIN-tidsskrift vi så for cirka et års tid siden. Her sier leder for Rørinspeksjonen i Norge sin faggruppe for trykkprøving, en som heter Stein Lindholt, at de har opplevd en stigende trend av lekkasjer i kummer som kommer prefabrikert med all innmat fra fabrikk. Og med de ressursene vi har lagt i opplæring av monteringspersonell og sånt nå, så har vi jo sett at de som har levert en AquaSafe-merket kum, de har ikke opplevd reklamasjoner. Men så er dette her da sannheten fra grøfta. Så hvor, og hva er årsaken? Hvor er akillesen? Dette her har vært, og til dels er standarden i dag. Man har en produsent av betongkommunen. De har forankringen i bunn, altså boltene som stikker opp av dette her, og de har gjerne konsolen. Og så kommer armaturet levert mer eller mindre skrudd til fabrikken, med beskjed om at det skal skrues fast i betongkommunen. Og er det PE, så må jo da de stikkes inn først. De kan ikke leveres med løs til dette her. Du får ikke det inn etter at du har satt på ventiluniten her. Så da er de tredje først, og så er ventiluniten satt på konsolen, og konsolen er skrudd fast. Det ser man for så vidt her, fordi vi... Ei, det var feil trykkert. Her er det et merke, rødt merke. Det er et dokumentasjon på at bedriften har skrudd igjen med det momentet han skal gjøre her, og tilsvarende her. Det er det produsenten har gjort. Så går dette her ut på byggeplass. Leverandøren av armaturet har angitt at med en lapp, som dere ser her, med en rød strek hvor det står «må etterskrus på anlegg». Men hva pokker skal etterskrus på anlegg? Ventilunitene har de ikke lov til å skru på. Det sier jo leverandøren av ventilunitene. Ja, du skal kanskje etterskru her. Men hva skal du etterskru med? Du vet jo ikke hva slags pakning som er benyttet. Skal du skru med 290 Nm? Eller skal du skru med 123 Nm? Og hva med her? Ja, vi så jo at PE mot støpjern var kritisk med hensyn til moment. Her ligger det forskjellige pakninger. Ja vel, vi håper at du ikke blander det. Og se på de boltene som ligger her, som da skal festes med PE. Altså,
hvem har ansvaret for hva her? Og hva da? Altså, med en liten gjennomføring som her. Jeg fikk en henvendelse i går. En sånn vannkom innkjøring til et stort parkeringshus med 600 biler. Der kom det inn vann fra den der. Og byggherren hadde da stikket tommestokken gjennom. Strammebåndet var ikke skrudd til. Den som hadde ansvaret for det, altså små, det er ikke mye som skal til før ting skjer her. Når våre bedrifter skal sette på, skru på en sånn strambånd på en kombipakning, så står det med rød skrift at du skal legge på silikon før du strammer til, sånn at du ikke bare strammer til i toppen av pakningen, for da vil det være lekkasje i bunnen. Altså bare sånne små ting. Her er det så mange fallgruver at du må ha noen som tar et totalansvar for dette her. Sånn som hensikten egentlig var med den kravspesifikasjonen som Rørinspeksjon Norge egentlig begynte på en gang i tiden. Jeg ser at på dette her kan jeg veldig fort prate meg veldig fort, for jeg ble innmari engasjert. Første niende. Så sier vi at vi må ta konsekvensen av denne her, det som skjer ut i markedet. Vi må tydeliggjøre ansvarsforhold, og det gjør vi på den måten her, at vi har to alternativer. Jeg har sagt til bedriftene, eierne våre, at vi ønsker at dere går ut og flagger to alternativer for vannkom. Alternativ 1, det er en vannkom hvor det står AquaSafe innvendig og utvendig, og det er en komplett vannkom, og samtlige rørdeler er montert av sertifisert AquaSafe-personell, som en komplett vannkom. Og da er kommen merket AquaSafe utvendig og innvendig. Med dette vil bedriften stille garanti for en trygg, tett og komplett leveranse. Og alternativ 2, det er at du ikke leverer denne kvasiløsningen som det sto i sted, at den må etterskrus på anlegg. Her skal det leveres med konsol og ikke tilskrudde bolter, bare feste sånn at vi ikke gjør noen skader på epoksy. Da får vi et tydelig ansvarsforhold, og det må vi ha på dette her. Vi kan ikke ta ansvaret for at 50% av vannkommene lekker. Og dette her, det å ha en trygg og sikker vannkom, bidrar til lekkasjereduksjon på vannledningsnettet. For de som lurer på hvem som er sertifisert av dette her, vi har bygd opp et system, som sagt, hvor vi har tredjepartsgodkjenning gjennom kontrollrådet, så vi har gått inn på kontrollrådet.no, trykker på sertifiserte foretak og på produkter, rør og kommer av betong. Der har vi egen linje med basal AquaSafe. Hva huka der, så får dere opp 12 produsenter som alle er godkjent. Både har sertifisert personell, men også sertifiserte lokaler med sertifisert utstyr i dette her. Og ut fra det så har vi laget en brosjyre og sagt at vi har 8 gode grunner til å velge Basal AquaSafe. Og jeg skal ikke gå gjennom enkeltpunktene her, jeg skal bare ta opp denne her. Den kommen her er da godkjent av sertifisert tredjepart. Kommen er sertifisert, innfesting forankring er sertifisert, montering er sertifisert, og lokaler og utstyr er sertifisert. Ta med en ting til som ikke direkte har med vannkommens, eller i alle fall AquaSafe vannkom å gjøre, men det har i høyeste grad med vannkommer å gjøre. Dette her, når jeg ser dette her, så får jeg vondt i magen. Dette her kalles kassestøv. Og jeg har brukt så mye ressurser på å si at dette må man ikke gjøre. Det er en helt forferdelig løsning, og vi ser at dette her beskrives i, jeg holder på å si, unnskyld, uttrykket hytt og pine. Og det er stort sett ikke nødvendig. Det har vi igjen fått frem med hjelp av Thomas Carlsen, da kommer jeg snart til. Men jeg skal først vise dette her og forklare litt rundt kassestøv. Her ser dere P-røret som da skal forankres i en prefabrikert vannkom. Og så lager man en kasseforskaling og armerer da inni her for så å fylle i betong.
for å få dette her til å henge sammen, og merk uttrykket henge sammen, så borer man hull I den prefabrikerte kummen og stikker inn jern. Man tror kanskje at dette her en forankring. Nei, det bare for at kassa sitter på mens du løfter kummen ned I grøfta. Dette her ikke noe konstruktivt I det hele tatt. Den armeringen her, den vil bistå til at den betongflaten her mot det passive jordtrykket vil hindre termisk bevegelse. Men den kassa her, den sitter bare løst på betongkommen. Og bare for å trekke en liten veksel til, vi var innom premorør her i sted fra Porsgrunn, forferdelig tragedie med betong. Altså, man støper I to operasjoner, og mellom de to støpene så kommer det vann, og det gjør det her også. Den armeringen der korroderer selvfølgelig hvis det vann til stede. Så dette her med kassestøp burde være et banneord, unnskyld uttrykket. Men som sagt, vi fikk hjelp av deg, Thomas, til å lage en kjempefin tabell. Resultater av bevegelse I rørene ved frikobling I kom. Dere ser jo her at hvis P-ledningen har en overdekning på 2 meter I dette her, så vil bevegelsen på fri ende være mellom 1 og 2 millimeter, og da det helt unntaksvis at den trenger å ivareta de termiske kreftene utover det som gjort med forankring I kummen. Og da absolutt helt til slutt, jeg fikk jo beskjed om innovasjon I forbindelse med VM I Løvblad 112. Og da, hva innovasjon? Jo, det et nytt eller vesentlig endret produkt, tjeneste, produksjonsmåte, måte å organisere eller markedsføre aktivitet på, og som tatt I bruk. Eierne, de brukt, og for så vidt Basal også har brukt, altså Basal har brukt masse penger på å dimensjonere forankringen. Bedriftene har brukt vanvittig store beløp på å etablere monteringshaller og kjøre folk på kurs. Med mer enn 50 sertifiserte montører. Så vi har brukt utrolig store ressurser på dette her. I dag så har vi 12 tredjepartsgodkjente monteringshaller rundt omkring I Norge. Og vi kan da, og dette her med systemleveranse gjennom tredjepartsgodkjente leverandører, det mener vi sikrer kvalitet og klare ansvarsforhold I dette her. Og altså, på produktområdet, vi har jo tredjepartsgodkjenning. Det har jo vi som produsenter av betongrør, og det har, har Hallingplast på sine rør. Dette her mer komplekst og sammensatt. Vi har derfor sertifisert dette her gjennom et tredjepartssystem. Tusen takk for meg.